Nå skal vi se hvordan samhandling med e-post kan utspille seg når Trine og Thomas skal dra i gang et nytt prosjekt på avdelingen. En avdeling, ni kollegaer. Prosessen kan utspille seg på følgende måte. Trine sender ut e-post til aktuelle deltakere og setter Thomas på kopi. Stefan leser e-posten og har et spørsmål. Petter har ikke tid til å bidra og videresender til to andre kollegaer. Thomas leser spørsmålet fra Stefan og svarer alle. Marianne svarer på e-posten fra Trine og bekrefter at hun er med. Først nå leser Trine e-posten fra Stefan med spørsmål. Trine svarer alle. En liten problemstilling skal avklares. 85 e-poster sendes på kryss og tvers. Kan det kalles effektivitet? Nå skal vi se hvordan den samme prosessen utspiller seg om man bruker Teams i Office 365. Trine poster en samtale i Ideer-kanalen i produktutviklingsgruppen. Hun nevner kanalen for å sørge for at relevante personer blir varslet om samtalen, og ber de som kan delta å like. Stefan leser samtalen fra Trine. Han har et spørsmål. Petter har ikke tid til å bidra, og nevner to andre kollegaer og spør om de har mulighet. Thomas leser spørsmålet fra Stefan og gir et svar. Marianne klikker liker på samtalen fra Trine for å bekrefte at hun er med. Trine ser spørsmålet fra Stefan og ser at svaret fra Thomas er feil. Hun gir det riktige svaret. Caroline klikker liker for å bekrefte at hun er med. Stefan klikker liker på samtalen fra Trine. Torgeir leser spørsmålet fra Petter. Han kan ikke delta selv, men har et godt forslag som alle bør få med seg. Aina klikker liker på svaret fra Torgeir. Og på posten fra Trine. Christer liker på svaret fra Torgeir. Og på posten fra Trine. Som du ser, med bruk av Teams blir prosessen bitte litt mer effektiv.